Når du kommer inn, så kommer du liksom rett bort på en sånn lite skrivebord. Noe som passer oss perfekt, for der satt vi og redigerte vloggen. Så har du et vindu som vi har trekt for gardina for, bare for å stenge for sollyset. Så er det senga. Dette er en køyeseng med dobbeltseng under. Du måtte legge på sengetøy selv, men det er jo ikke noe problem. Det er man vant til. Så da sover vi begge to i underkøya her, fordi overkøya stoler du ikke helt på. Så er det da inngangsdøra her borte. Og så er det badet. Her er det en vifte, så det bråker litt. Hello. Do, dusj, vask, speil. Alt du trenger egentlig. Her ser dere da inngangen til båten. Det her er da det man ser når man står inne på soverommet og ser ut. Her har man et sitteområde med to sofaer som kan også soves på, hvis man vil. Et ganske stort bord, og langs hylla her så har man litt spill og tallerkener og sånne ting. Under her så har du to sengeplasser til, noe som er veldig kjekt med fire sengeplasser. Det her er også da trappa opp og ut. Når man snur seg rundt så har man et lite kjøkkenområde. Det er skapplasser, det er stekeovn. Hvis du løfter opp her så har du da vask og kokeplater. Og man har en skjærekjøl. Så kjøkkenet går helt fint til å lage for eksempel frokost eller lunsj. Det her er da det man kan kalle soverommet. Gjennom en liten dør her så kommer du da inn til det som er tomannsseng, eller, for jeg vil ikke kalle det dobbeltseng, men det er i hvert fall en tomannsseng. På den siden her så har du vask og do. Hey. Det er også et speil på den veggen her. Det er jo et ganske stort rom, så her er det da altså plass til to stykker. Det er også do tilgjengelig i bryggehuset, eller hva jeg skal kalle det. Eller bare 20 meter herfra, så har du do og dusj. Så at du må ikke bruke den som er på båten, men det kan være greit i løpet av natta. Du kommer da inn i en bitte liten gang, der du har en hylle og knagger, som er veldig kjekt. Så har du da kjøkkenet og stua. En helt grei størrelse på denne hytta her. Veldig fin sofa. Og så går du da over til kjøkkendelen der du har TV. En liten stol så du kan sitte og for eksempel redigere vlogg, som ikke vi har fått lastet opp. Kjøkken med oppvaskmaskin. Den er fullt utstyrt, så du har på en måte alt du trenger, noe som er helt genialt. Så har du kjøleskap med fryser, og så kommer du da inn i en ny gang. Her har du første soverommet. Første soverommet du kommer inn til, der er det plass til tre mennesker. Du har en dobbeltseng nederst og en enkeltseng da oppe. Og så får du også en sånn liten benk her. Et klesskap så du kan henge fra deg. Stash, og der har du også støvsuger. Hvis det er sånn at man skal vaske selv, ja, gud, har betalt 200 kroner, så når noen gjør det for oss. Du får et stort, fint speil. Rommet tvers over her igjen er badet. Det er et helt greit bad. Det er ganske lite, men hva kan man forvente? Du har dusjen og do, og en veldig sånn barnevennlig vask, for den er veldig lav. Med et fint speil. Siste rommet er det rett frem, og det her er da hvor Gura ligger. Og her får du da bare en vanlig køyeseng. Og så får du den hylla her, som jeg regner med bare blir sånn nattbord-lignende ting. Et fint speil, og du har også her et veldig tynt skap.
med hengeplass, ekstra pute. Selv om når du bare to stykker, så har du jo nok puter, for å si det sånn. Så det da hytta vi har bodd på i Beitostølen. Utrolig fin hytte til grei pris. Og du får absolutt alt du trenger, så det her et sånn typisk sted du kan være flere netter, det helt sikkert.